Ahora cilindro fijo. Og så blir det dagens første avkjørsel da, i sanda, den står godt. Det er en sturing, nesten, ikke bare nesten, det er en sturing. Som skal gå riktig fort, men han tar absolutt ikke starten. Det er vel 10 minutter 10. Da styrer Kålesen. Her blir det tett! Så blir det styring! Det ble det ikke! Og en nesten streik! Bruker bowlingstraken! Ja, når jeg skulle stå som konfirmant, hadde jeg nok ønsket meg en bilkrossbil, ja. Men det var lenge før bilkrossen var påtenkt, og så blir det en nesten snurring her. Og siden... Ja, der er kontrollen på 15! Og det var vel Roy, er det Roy Beck oppe på tredje nå da? Roy Beck! Utsom! Å, nummer 10! Å, her er det tett! Oi, opp i jordhavn! Og det er en kjempestart, det er Per Kristian Rustad. Kommer han først inn i svingen, da bobler det handler om en sånn her. Og så på tredje, så snurrer! Snurrer, ja, var det redding da? Der er vi i gang, og det ser ut som det er sånn som 53, hva er det på vinnersporet? Her er det på! Og her blir det hopp og slett, og det skal være stå off-road. 45 Jan Lillegren under Fagbrunn, 55 Bjørn Ivar Haug gjennomfor Riksaker, 54 Bjørn Magne Joda, NMK, Rettland og Rettland. Her kjenner vi Rettland, ja. Opp i jordvollen. Bernsen er en god medhjelp her oppe nå. Preben Lommendal leder foran Marika Bradal Rønningen. Så har vi Ola Marie-Josef. Nå går folkemannen her om. Da blir det Sigfridstavel. Nei, vi hopper sandwich. Sandwich med ost og skinke. Her om Fredrik Tålesen, NMK Hamar, som har vært inne i alternativsporet. Der er vi i gang igjen! Og der er så fin snurring! 300 meter! Fagrum hitseier! 79 Terje Sønsbergen, Fagrum hitseier! 93 igjen, Ester! Og 78 Ester Lindrud, NMK Hamar med en fjerdeplass på Ester! Poeng! Jommet oppdagen under Kvarbrøm, og viser Kjedi Finstad under Kvarbrøm. Og Finstad, oppstandet, han er da ute til vattrepokallen. Og opp på andreplass og med... Her er Thomas Levi da på en tredjeplass. Øystein Olsen, han har... Ja, da er det! En som er en bil her, en av et par lovende. I dag, vi får ta med til hvert her. Og spør der, Vassen er på innerspor i hvert fall, og går i tett! Thank you.
Er det ni oppe, og det er Domingo så på tredje plass. Vi oppe på tredje plass. Det så blei! Stang så blei det! Jeg tror det var en sånn dobbelt kiso, jeg gitt. Ja. Og her er vi i gang, og det her er en doble som drar over. Start nummer 20, ja, det er ikke brått Simon Korsbå. Og så blir det! Og start nummer 20! Var ikke det jeg sa? At det stikk i første omgang. I andre omgang, det er som jeg omtiller for Christian Lien. Skal vi se hvem som er rask ut der da? Folk som er... Ja, kjæft, du er i rett i Kristian. Og går i jordvallen, vi klarer selv. Og Bønnerud tar starten. Foran nummer var det 410. Den på Hamar, to andre sanser fra før, og Tåse går rett i avtalen for å prate! Vi har to rydde. Det er i gang igjen. Nummer. Og det er Tåse. Alle sammen oppleggen her er første andre lass. Så er vi i gang. Det er start nummer 30. Den er det første andre lass. Her får vi opp i rett. Spennende alternativ-bordkjøringene her. Her kommer det første. Ja, det er god fart. Og her kommer det første. Der går Tor Arne Sjernbo, for det snart 12 poeng, og Morten Alvestad 31 har 8 poeng. Men da er det her! Og der var det stått her, der, kappen, og der gikk. Og det var gjort noe sånt til Stensberg. Og så snurrer! Nørre du! Men klarer du opp i jordbanen, nå slår den første lenger. Da var det høyt. Og det er Espen Isaksjøtte opp! Ja, ja, ja! Synkro! Trinning, galt! Og det ble rødt, flakk! Ståler i svingheten, har muligheten nå, han nærmer seg, og så blir det Eriksen! Det er bare nære øyne! Gjerde! Lille grønn linje av sammen til skolen! Der er ikke! Og en fullt ny rulling!
Och det var Tommy Eng. Låt oss in i riktig nå. Där var det ett par hundre igen. Och den är dess. Det er det dramatikkelse hvis vi står her i topp! Nå er det godkjent! Og Benegård taler starten! Da setter man, og nå roler man av meg. Samme her for å råde midt opp i jorda den. Isakjente klopper. Men det er Benegård som har kommandoen. Foran Jørgen Pettersen, en varmrum. Vi skal ha da skilt seg ut Norge. Motorsport med seier i juniorklassen.
og billett til landsfinalen. Gratulerer han foran en hardt kjempende Sterling. Og Borsheim starter med Kjetil Finstad! Og Kjetil Solberg! Ha, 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 ha! Dette blir finale. Radio, så blir det snurring! Nummer
Motorsport med seier i juniorklassen
billett till långfinalen. Gratulerar han för dem en hackkämpe österrikare. Och Borsen startar matchen till Finsta! Och Henke Solberg! Ha, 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 ha! Detta blir finalen! Och Fredje Nåpen avblast! Fredje, så blir det styrning! Dagen, en gardbrunn.
Det er ikke du, Finstad, enn du får brunn. Og Finstad, han er ute av utsettet vatterpokallen. Og det er oppe på området om en. Her er plassen nedi da, på en tredjeplass. Men Øystein Olsen, han har... Og så er man snart på innerspor, i hvert fall, og går ut her. Det er mye opp her, og mye komming også, på tredje plass. Senior Depan.
er oppe i jordhavet. Helt i avtanken for det. Og så blir det en ordentlig snurring, og at Odin står. Rune Berntsen er en god medhjelper der oppe nå. Preben Lommendal leder foran Marika Bralla og Rønningen. Så har vi Ola Malle Josef. Nå går folkemannen her om. Da blir det sitt i stedet. Åh, de hopper! Sandwich!